Anbefalt aldersgrense på denne videoen 15 år og oppover. Thank you.
Yes, hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Søndagsmods. Yes, som de kan se i dag, så det har begynt å bli et lite tema dette, høre at er det en, så blir det to, for i dag så er det en ny jondyr da. Som de kan se her, så står det en jondyr 4440, det er firehjulstrekk, og så har vi en her, den heter 4840, og det er en bakhjulstrekk. Veldig fine traktorer. Det er vel litt hovedgrunnen at jeg tok det inn i dag, at jeg synes det var veldig innomførte til å være til en eldre type jondyr med SK2-hytte og hele den greia der. Og som de kan se på denne her, så har den gøtt detaljer, det er stigtrinn, det er verktøykasse, bra animert inn lastapparatfeste. Motoren med har sine detaljer som er kjekt at er på. Lamper og lys i bøtter og spann. Denne her er en EU-utgave, men det er noe US-in. Det skal vi gå over litt etterpå når vi kommer inn i butikken. Men bakstusen på traktoren, da har vi High Hitch, Low Hitch, PTO. Vi har da tre dobbeltvirkende uttak, faktisk. Animera ganske så pladask midt i felgen bak akslingaten. Bra animert på trekkstengaten og ut der, så her er det egentlig ingenting å klage på. Baklamper, bra og realistiske. Du har blinklys oppe og nede. Du har ikke foran på den, men det har du på den der. Den skal vi komme over til etterpå. Hermed fortsatt bra animert, selvsagt opplagt for realistic hoses, for de som vil bruke lastapparat som tar det. Kromma rakerør, det skal til. Så det vi skal gjøre, vi skal bruke våre superkrefter på denne her. Og når vi da legger den på siden, så ser vi det helt innenfor. Mellomaksling fra fordelingskasse, den er på plass. Bra animert frostilling på den. Her er det med servo og stabstag og hele den greia der. Bakstusen på den, altså, ja, det er helt innenfor. Det animerer egentlig ganske bra inn i rammen alt som er her. Så, som jeg sa, gøtt animert traktor, faktisk. Så er det bakhjulstrekk-typa da, den er litt annerledes. Den får du ikke lastapparat på. Det skal jeg vise deg i butikken etterpå, og så er det et par andre alternativ. Dette her er ifra modhub i spillet, så dette her er ikke noe utvendig. Men denne her har vi fronthydraulikk på, det kan du ha på denne med, men når vi hadde på det så så det veldig dumt ut med lastapparat. Verktøykasse, stigtrinn, alt er på plass her. Filter, dieselpumpe, starter, aircondition ser det ut for, ja. Samme på bakstusen her, som med den andre, så vi bør egentlig ikke gå gjennom dobbelt opp. Og her er det en liten slekk som sikkert er mot varme da, på grenrør. Nå var det nesten så en manifold, beklager. Det var nesten så det stokket seg. Så hvis vi går i butikken, så går vi inn her, så ligger den en medium traktor. Blar mus bort, og vi finner rette skuta, og det er her. Her har de ikke en 40-serie, og så har de ikke en 40-serie L. Så det jeg har funnet ut da, er at hvis vi ser her nå på den, den starter som 112, den starter som 128. Så jeg tror kanskje det er noe large kan stå for. Så er det den der, den starter på 112. Og den der er 174, så det er jo største alternativet vi har inne da. Så hvis vi går inn på den her, dette er standardisert oppsett. Her har du lødd fra 560 til 1010, og så har du fronthydraulikk, slik som vi har på den som står her. Trelleborg og Michelin. Her har den mange forskjellige hjuloppsett med tvilling og lødd og hele den greia der. Samtidig har du det på Trelleborg. Her har de ikke en litt mer å velge og vrake i da. Så hvis vi bare blar slik fort igjennom, så ser de ikke en dekkalternativ den traktoren der kan ha. Design configuration. Det kan de se litt på traktoren, så ser de ikke at det endrer seg her. Han får annen luftfilter, han får annen pøtte, og det er mye slik kult der. Også kan du fjerne hovedlyset på, da, på US3. En på US-serien da, beklager. EU-serien har lysa der. Motoralternativet starter på 174, 203 er jo det største alternativet. Jeg mente det var et alternativ at se på den, beklager. Så har vi 4-årstrekk-serien, samre med dekka. Det er akkurat helt likt samre her med hvordan vi vil ha oppsettet. Det er med og ut av skjermer og lys og ja, det er egentlig en skikkelig dikkedare greie.
Så har du forskjellig når det gjelder EU og US. Det er jo med da, hvordan du har sammen tvillingdekk og den greia der. Samme var det jo på den andre. Så kan du ha ganske god dekkutrustning på den, altså, så denne kan du bygge og gjøre som du vil selv. Og samme her, Michelin og Trelleborg. Så da har du den. Motoren her starter på 174, 203 tror jeg faktisk var det største. Ja, 203 hester, maks. Men det er bra i bøtter og spann. Dere så jo den traktoren jobba i stad ute på jordet, og da så dere at den sleit ikke noe slik vedderstyggelig. Så hvis vi setter oss opp i traktoren, skal vi se. Og så ser vi inn i hytta, så ser vi her. Veldig bra, tillaget. Her er det med girspaker og håndgass og styring for hydraulikk, altså hydraulistiske spoler. Litt annerledes sete enn det jeg er vant med å se i deg, men samme av det. Hytta innvendig her, veldig ålreit, lys og trivelig. Her har du aircondition, radio, hele den greia. Og så har du selvsagt muligheten til å øffne og lukke dører. Så, åpne og lukke dør, hva de mente. Og samle med bakruta. Så det er vel det. Når vi starter opp traktoren, så er det veldig kul lyd som dere har hørt det. Oi, beklager, der var det en liten luring ute og gikk her. Veldig fin lyd din. Dere skal få høre en mer etterpå. Lys. Vanlig kjørelys, det er der. Da har du to på skjermen og to i front på EU-utgave. Det er viktig å huske på. Arbeidslys fram. Da er det da to der på skjermen som lyser opp, og som dere kan se, det er bra med lys på den traktoren her. Det er arbeidslys bakover, der ser dere på nå. Der sitter øverst på hytta. Der er de på. Da ser dere på. Det er bra med lys her også. Så er det blinklys da. Da ser dere den frempå og på toppen. Venstre side fungerer. Høyre side fungerer på samme måten. Så er det bak. Da kan dere se at han blinker oppe og han blinker nede på høyre og samtidig på venstre. Så slik sett så er dette veldig bra. Hvis vi gjør på litt nå, så kan dere følge med på eksosen. Denne han soter, så her blir det svart. Så veldig tøft. Så det som er nå, nå er det den vanlige runda. Vi skal rundt våres vanlige kjørestil. Når vi kommer bort, der vi skal sjekke om det er pendling på traktoren, da kommer vi inn at, og så, ja, som vi pleier å si, vi kan få nyte turen og høre på traktoren. Sånn, da var runda gjort, så nå skal vi ta den vanlige testen, skal vi se her da, om det er noe pendling på den, eller om den er stiv som en planke, som jeg pleier å si. Skal vi se her, nå må vi treffe med da, på en måte om vi ikke bommer og i hvert fall ikke får se noe. Nei, den er stiv, se på det der da. Der er det hjulet der i løse lufta, så den har absolutt ingenting å gjøre. Det er bare så vidt det er dekka, men det er jo for at du skal ikke ha problemer da, når du kjører ute på jordet og slike ting.
Sånn, men bortsett ifra det, så har jeg synes den traktoren her kjempefin. Jeg har sagt dette flere ganger, at dette her jo egentlig min yndlingsutgave da, til Jondyr. Jeg liker disse eldre med SK2 ute. Det faktisk noe av de fineste traktorene jeg vet. Så, ja, jeg synes det veldig moro for hver gang jeg har muligheten til å kunne både med vise frem en slik en, og ikke minst bruke en, i hvert fall i virkeligheten da. Nå er det jo moro på å spille med, men ja, de kan skjønne hva jeg mener. Så, toppsak, som sagt, modhub i spillet. Ingen uteforstående mod. Her er det bare å gå inn og hente ned. Og hvordan det er flikkene som spiller med konsol, det kan jeg dessverre ikke svare dere på. Dere må nesten bare slå på PlayStation eller Xboxen, den kode dere bruker. Gå inn i modhubben og se om dere kan se traktor. Da ligger den under medium traktor. Så det, men da tror jeg det at dere kan ha fått en fyldig episode og ta en veldig fin mod. Det har jo vært litt lenger etter vi begynte med det nye oppsettet, men det er jo bare kjempekoselig, så jeg håper dere kan sette pris på syndagsmods. Men for så, jeg tror, hvis ikke også er feil, så har det gått litt randet ned i visningstal, men det er jeg litt usikker på, men hvis det vil gå veldig mye ned, så vil vi jo til 7 og sist eventuelt avslutte syndagsmåls da. Så vi får så. Men, da tror jeg bare at jeg sier det slik at frem til neste gang, så får de kan ha takk for i dag, og så se oss med da. Ha det bra!